Hallo folkens, og velkommen tilbake til episode nummer 3 av Ratchet & Clank og de eventyrene vi støter på der. I dag så er det mandag, og i dag så har jeg nemlig dratt til Tyskland. Det er fordi jeg skal på ferie, rett og slett. Derfor kommer vi til å ha masse Ratchet & Clank. Jeg har ikke noe FIFA-serie gående. Beklager for det, Futuion er ferdig. Jeg må ha den uka her, og ikke noe mer enn det. Den uka her til å planlegge en ny serie. Og den skal bli bra, den skal bli knakende bra. Altså en FIFA-serie, en helt ny FIFA-serie. Ikke noe annet greier. En FIFA-serie, for vi må ha en FIFA-serie, det er veldig viktig. Så nå begynner vi å nærme oss en dag som heter onsdag. Og på onsdag, hvis vi får til da, la oss si 150 likes, så kommer det opp en ny fotballvideo. Og denne fotballvideoen her, den er unik. Den har dere ikke sett før på noen kanaler, tror jeg. Ikke på noen kanaler. Det er veldig, veldig, veldig artig. Og dere kommer til å bli dritfornøyde når dere ser utfallet av den. Jeg er veldig stolt over den. Og etter min mening så er den bedre enn de to andre fotballvideoene som allerede er på kanalen. Men nok snakk om fotball. La oss ta fatt på verden med planeter, ulike universer, bolter og Ratchet og Clanker. Og rett og slett ta peise på. Og forhåpentligvis komme oss en lite stykke videre på story mode. Yes, folkens. Da er vi i gang. Og jeg spurte dere forrige gang om jeg skulle inn dit og ta det alternative oppdraget. Og dere, jeg vet ikke hva dere svarte, men jeg antar at dere svarte ja. Så jeg kliner til å gjøre det. Det er et engangstilfelle. Ellers så kommer jeg til å ta de valgfrie oppdragene ved siden av, tror jeg. Med mindre dere ønsker det, og med mindre dere setter inn store protester på det. Men ja, kanskje vi burde oppgradere litt. Jeg tror vi kan gjøre sånn her og ta oppgradere. Hvis vi tar kjøp våpen, bolter mot dette fantastiske våpenet. Ja, det er jeg sikker på. Ok, da fikk vi en ny. Nei. Nei. Nei, jeg solgte den. Eller ikke? Hva skjer nå? Hæ? Protontønne? Åja, det er et helt nytt våpen, ja! Ok, greit, så det er protontønne, og det er den. Nice, jeg visste ikke. Oi, shit. Da får vi se om den her er god, da. Det er jo bomber og sånt, og bomber er vi egentlig glad i. Er det noe som skjer her nede, da? Hvis vi gjør sånn, og så begynner den å pipe. Nå begynner jeg å bli ruttet her. Og så går vi opp, for denne her har jo ikke puls. Han kan jo ikke puste under vann. Er det noe annet her da? Det er så absolutt. Da stikker vi opp nå, og så tar det sprenger. Men ja, nei, jeg trodde at jeg solgte våpenet mitt med en gang, ja. Og det er jo kjekt at jeg ikke gjorde. Hvis vi hopper opp her, og så tar vi og snurrer denne her rundt, og så går vi inn her. Det er da det valgfri oppdraget. Vi trenger ikke. Vi kan teknisk sett ta og forlate den planeten her nå. Men det er gøy å utforske. Let i hulen etter en ukjent. Oi! Hva er det der for noe? Det ser ut til at det er ameboider. Ameboider, ja. Ok. Null stress. Ok, skal vi bare lete ned i vannet og sånt da? Nei, der gikk det ikke an å svømme ned engang. Jeg antar at vi bare skal lete etter den skatten i vannet og lignende. Er det noe annet som vi kan plukke opp her? Nei. Er det noe greier her? Er det noen greier som vi kan få ekstra, liksom? Jeg liker å finne sånne hemmeligheter og sånt. Hva er det her for noe? Shit, jeg drukner! Opp, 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 opp! Ja. Men da får vi bare utforske litt. Jeg elsker det faktum at Captain Quark tar og snakker hele tiden. Det er lettest. Hvis vi tar bare og går ned her og sprenger de her to, så har vi gått inn. Ja, kan du sprenge, eller? Sånn, ja. Da gjør vi sånn, og så må vi få litt mer pust. Så går vi ned i dypdykken igjen. Ja, men jeg håper at dere liker den serien her så langt. Jeg elsker det i hvert fall. Det er så nostalgisk. Jeg blir så nostalgisk å se på denne greien her. Og her var det veldig høyt ned. Men kanskje det går. Ok, skal vi teste den luringen her da. Ok, hva skjer her? Hva er det for noe? Kan jeg gå inn i her? Ok. Ok, hva var det for noe? Jeg har ikke peiling på hva det var for noe. Men vi kan bruke det når det heller er flere folk. Han tålte jo vilt mye! Hæ? Der, ja! Sånn, ja! Den tar alt innenfor radiusen, ja! Det er jo dritkjekt! Ikke at den tok så mye damage, da, men det er kjekt for det. Det er jo dritmange! Æsj, nasty! Er de døde nå, eller? Sånn, vet du. Det suger at jeg bare har 4 skuddene, da. Det er veldig dritt. Men jeg tror jeg vil bruke den her. Jeg vil levele den opp. Den er vel snart i level nå? Ja, den er snart i level, da. Level 1. Skal vi se. Er det vann her nede? Hopper jeg ned i vannet nå? Nei. Jo, jeg dykker. Skal vi se. Ok, ikke noe her. Da tar vi et lite dypdykk igjen. Whoop.
Jeg liker å få med absolutt alt. Derfor må jeg ha med den her også. Så da får jeg cash money flow. Jeg angrer litt på at jeg kjøpte den greia nå. Den var ikke så bra. Men, men. Jeg får ting med en gang senere. Åh, det er liv, ja. Selvfølgelig er det liv. Jeg glemte det. Ok, jeg er ute igjen. Let i hulen etter den skjulte skatten. What? What? Ok, la meg gå inn igjen, og så kommer jeg tilbake igjen til dere snart. Ok, det er jo ganske åpenbart at det må være her et sted. Altså, det står det på kartet også. Jeg synes jeg... Jeg garer at det er noe gjennom her. Hvordan får jeg ned den veggen her da? Må jeg bruke... Det funket ikke. Ja! Nettopp. Ok, hurra. Takk skal du ha. Ok, da fant vi et kort. Er det bare det man får? Jeg vil få våpen. Ok, greit, men da får vi i hvert fall litt penger og lignende. Ok. Strålende, da har vi gjort det også. Hurra, hurra. Da kan vi bevege oss videre til en ny galakse, tror jeg det muligens er. Får jeg mer ammo hvis jeg tar den? Nei, det gjør jeg ikke. Da kan vi bevege oss til den nye galaksen. Det forhåpentligvis er bra. Jeg vet ikke helt hvem galakse det er. Det er helt korrekt, kompis. Her har jeg vært et par ganger før. Så fyller vi opp ammo. Takk skal du ha. Og så tar vi og driver den her. Få håpe at den her ikke krasjer denne gangen, da. Det hadde vært veldig kjekt. Åh, jeg stemmer det. Man kan velge hvor man skal. Ok. Da stikker vi til... Lever infobotten. Da kan vi ta det da. Vi kan levere infobotten, så kan vi se hva de der spiderne syns om det. Skal vi se. Ok, greit. Så langt så liker jeg spillet. Jeg elsker det faktisk. Jeg elsker det. Ratchet & Clank er minner. Rett og slett er det der. Så får vi se hva som skjer nå. Ja. Sent ute. Invasjonen har begynt. Scan nødkanalene. Vi må finne ut hva som skjer på bakken. Følg med. Her var det mye. La oss være helter! Yes, vi kan bruke den her! Fjum! Skal ikke jeg hjelpe de her, da? Oi, oi, oi! Ups, der mistet jeg litt mye liv, ass. Skal vi bare ta... Åh, vi skal ta den, ja. Det gjør jeg nå. Ok, null stress. Det var én. Skal vi se, skal vi se, skal vi se, skal vi se. Er det noen flere her? Null stress. Null stress. Ja, hva skal vi nå, da? Kjempe imot de... Oi, ok. Nei, helt korrekt. Ikke mens de er på vakt. Da må vi treffe den, da. Ok, det var to. Skal vi kjøre igjennom her? Sånn, vet du. Lettis, du trenger hjelpa mi. Sånn, vet du. Neste. Nei, ok, greit. Det var litt vanskelig å styre den greia her, ass. Har jeg tid på meg, eller? Det håper jeg ikke. Sånn, ja. Enda en. Er det noe mer morsomheter her? Der, ja. Skal jeg ta et longshot? Shit! Åh! Traff jeg den, eller? Hva skjedde? Skal vi se. Hvor ble det da? Hvor ble det da? Der er du. Sånn. Skal vi se, skal vi se, skal vi se. Hvor er de? Hvor er de? De er under meg. Der, ja. Ok, greit. Sånn, ja. Og så siste. Oi, der krasjet jeg nå. Det var nesten jeg krasjet i kjipet. Ok. Dette gjorde meg litt svimmel, da. Så jeg sitter og bare vugger frem og tilbake. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Der, vet du. Oi, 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 det var lett. Null stress. Der, hvor er krigsskipet? Oi. Å, det er det der, ja. Ok. Hør på Clank, han er en gluping. Ok, skal jeg kjøre ned her, da?
Ok. Da plukker vi opp alle de gutta her. Oi! Jeg skal alle gutta. Så vet du. Oi! Ok, skal jeg treffe inn bak, eller hvor skal jeg treffe? Ok. Avfyr. Nei, vi avfyrer jo. Boom! Oi, det tok mye liv. Takk, sjef. Vi fortsetter. Det gjør vi så absolutt. Vi må gjøre det tre ganger. Halla, folkens. Jeg skal bare låne dere litt. Snakkes. Ok, greit. Vi plukker opp alle. Plukker opp alle. Takk skal dere ha. Åh, shit. Nå begynner jeg å få litt lite liv her. Hvor ble det den nå? Jeg har 16 liv. Jeg kan ikke dø nå. Det går ikke. Åh. Bang. Nei, åh, shit. Jeg må... Nei, det funker ikke. Ok, jeg må ta en liten U-sving. Heng med, gutter. Dere skal snart bli skyte, ja. 3, 2, 1, 0! Det har det. Det skulle det. Og så gjør vi sånn, og så bare plukker vi opp alle de gutta her. Det er jeg klar over. Og der er du ferdig! Null stress. Hvor krasjer det nå? Det er svært. Takk, takk, takk skal du ha. Oi. Neimen, det så ut som en ekte eksplosjon, sånn ish. Ey, helten Clank! Se på helten. Se på helten. Å, han er stolt da. Da må vi gi heltene litt pusterom her. Jeg svarer gjerne på spørsmål på deres vei. Ja, det er maker her. Vil du nå invitere disse to heltene til å bli med i de galaktiske romspeiderne? At det var... Halla, sjef. Kan ikke se hvorfor ikke? Hurra! ...til at ren og skjær flaks hjalp en lombaksfersking med å skyte ned et blargisk krigsskip. Det var ikke flaks. Han og roboten var et fantastisk par. Da sier vi takk til deg, ensomme Bill. Herremann, du gir en fyr desserten din i en dag, og så blir du plutselig aldri kvitt han. Åh? Hva skjedde så? Ja, Drek ble ikke så glad for å få planene sine stoppet av en lombaks og robotvennen hans. Så han sendte plargiske leiesoldater for å ta rotta på dem. Oi. Den er de ikke klar over, nei. Nei, pass deg! Nei! Hva gjør vi med skipet nå, da? Åh, det er så vondt ut. Det er så ekstremt vondt ut. Går det bra med deg? Ok. Interessant, interessant, interessant. Vi mistet skipet vårt. Det er jo ikke bra. Men... Vi er en av heltene. Beklager, Brax. Tenk at jeg fikk litt problemer med skipet. Det ser ut til at det er noen flere blarger i byen. Ja, men hva er Blarg? Er det de slemme, slemme? Brax, du burde sjekke heltenes æreshall og forsikre deg om at de ikke har kommet seg inn. Det er mot opp. I mellomtiden har du vært i nærheten av Darth. Jeg husker det greiene her. Åh, det er så deilig å se remaster av ting. Åh, det er så deilig. Åh, det er ny ting. Denne ydmyke syneterroriden. Ja, hysj da, jeg vil ikke høre på deg, kvinne. Er det han holokort fyr? Ja, han kjenner på vei. Ok. Oi, det er mange som kommer på andre siden der. Ok, men det var en ny sånn greie her. De så ganske fete ut. Ikke at jeg kan kjøpe den, men... Skal vi se på oppgraderingen kanskje? Kanskje vi kan oppgradere den her? Det kan vi ikke. Vi må få mer level på den. Men vi kan fylle opp... Nei, vi har fullt ammo, ja. Ok. Men mulig at jeg bare sparer litt penger nå for å få nok til ulike ting, egentlig. Her har vi den, og så bare tar vi... Vi bare plukker opp alt, rett og slett. Fordi da kan det hende at vi får nok til å kjøpe ting. Fikk ikke jeg penger for det? Ok, jeg fikk 5 stykker, det er ikke verdt det. Da går vi inn og ser om vi kan få til noe her. Er det hunder, eller hva er det for noe? Skal vi se ut, skal vi se ut. Da gjør vi sånn, og så tar vi... Oi, det er mange hunder! Slemme doge! Slemme doges! Du har fått det samlingskort. Ja, hvordan fikk jeg samlingskort?
Ok, det gikk jo fint. Hva er det her for noe? Kan jeg tråkke her liksom? Ok, det funket ikke. Jeg er ikke død på noen som helst måte. Det er du som ødelegger skipet mitt! Sånn, det er sånn man gjør med de som ødelegger skipet mitt. En gang til! Han blir jo ikke død jo. Tre granater mot Etea. Ok, han var litt kraftfull. Han sugde da. Hva er det her for noe? Kan jeg gå på siden her? Hvis jeg dør nå? Ok, jeg døde. Jeg vil ha de der boltene, de gullboltene. Det er derfor jeg gjorde det. Ja, må jeg ta de der hundene igjen nå da? Yes, yes, yes. Kom her da, hundene. De er ikke shit for meg. Vi bare banker alle. Ok, skal vi ta dere igjen da, halla gutta? Hva skjer? 1, 2, 3, wiii! Nå er du dev. Er ikke du dev enda? Nå er du. Sånn, ja. Er det noen flere som vil ha bank, eller? Jeg trenger litt mer ammo. Skal jeg tråkke på den? Oi. De hundene er superirriterende! Ok, greit. Nå har du lyst på bank, eller? Get dodged, mate! Sånn, vet du. Det var en. Kan du dette ned og dø, egentlig? Ja, det kan du. Strålende. Jeg vil ha mer ammo. Yes, mer ammo. Skal vi se. Er det noen muligheter for å komme seg inn bak her? Jeg vet, det må være noe sånn der... Jeg tror jeg blir skyte på nå. Jeg antar at jeg blir skyte på. Sånn, snakkes. Yes! Den er viktig. Da har vi mer liv på den. Vi skal få enda mer. Hvis jeg står bak her imens, så kan jeg bytte til forbrenneren. Ikke at den er så bra, men jeg kan ikke treffe han her fra lang distanse uten den. Sånn. Nå vet du, nå er full kontroll. Verre var ikke. Hva er det der for noe? Er det den der granatgreia mi? Det er det. Ok. Vi har fått mye liv så langt, hvis jeg bare skyter der. Se, den her tar jo ikke damage. Oi, her var det veldig mange. Da gjør vi sånn, og så tar vi granat... Nei! Nå funker den her bra! Nå funker den veldig bra! Sånn, vet du! Og så bare banker de hundene her, men sånn. Se da! Null stress! Ok, greit. De er litt smarte, de går unna. For de som lurer, så har jeg på normal. Jeg er ikke på lett eller noe, jeg er på normal. Så jeg vil ha litt utfordring i og med at jeg er en OG Ratchet & Clank-spiller. Jeg synes det er gøy med slike spill. Sly Cooper også. Au. Har det kommet en remaster av versjonen av det egentlig? Det er jeg litt i tvil om. Men Liv hadde vært kjekt nå. Takk skal du ha. Jeg er veldig gira på å få de der boltene. Men det kan jeg eventuelt ta senere. For jeg tror ikke du kan få alle med de power-upsa vi har nå. Jeg er ganske sikker på at det er noen bak der, liksom, at jeg kan løpe på veggen og så gå rundt eller noe. Det virket veldig sånn i sted i hvert fall. Men per nå så kan jeg ikke det. Hvem er L? Oi, hei! Nå begynner jeg å få lite skudd der. Ok. Hunden spiser meg opp! Slem doggy! Ok, nå må vi bare ta og drible oss litt fremover. Ta han der. Han så sprengte. Au! Det er vanskelig på normal. Jeg må ha mer skudd, jeg må ha bedre våpen. Men vi prøver igjen. Kom opp, folkens! Har jeg skudd igjen nå? Ja, det har jeg. Ja, skift da. Nå må jeg bare gå til angrep med en gang. Så banker vi inn! Au! Stikk. Ok. Jeg må bare ta de hundene. Det er jo tusenvis av hunder, jo. Nå skyter han på meg. Sånn, ja. Null stress. Og så må jeg bare ta den siste her også, før jeg tar det flyet. Sånn, nå var alle de hundene døde. Hva er det her borte? Ammo, det kom jo veldig kjekt med. Au, det var veldig dum idé. Boom. Ok, penger er penger. Vi skal ha alt. Han treffer jo ikke meg derfra, hva er det han tror? Men hvem er Big Alien? Det virker kjent fra før, liksom. Ja, jeg er en av de nå. Jeg kommer! Au! Sånn. Ok, nå er null stress. Vi tar den i bankeren! Ok, null stress. Jeg vet ikke om det er noen områder på flyet som er mer critical enn andre. Men det raser jo sammen som en drøm nå, sånn som det der. Ok, da har vi dødd to ganger så langt. Det er ikke bra.
Men det går, det går, det går. Det kunne vært verre ting, det kunne vært verre ting. Da gjør vi sånn, og så plukker vi opp alt der, plukker vi opp alt der. Firkant. Yes, cutscene! Han skriver R-et! Er Ratchet en grenlandsk gutt? De har rødglødende blaster, Fongoiden med staven og romelgen Spiro. De har til og med den mega ultraspesielle utgaven av de urokkelige Blargenes fall. Den ble levert med eksklusivt innhold hvis du forhåndsbestilte fra Gadgetron. Jeg antar at det var deg Kåre fortalt meg om. Gutta som trengte en hel pakke oppgradering. Helt korrekt. Big Al, så hyggelig å treffe deg. Jeg heter Clank. Dette er Ratchet. Han har bare godtatt at han heter Clank, han. Kåre er venner av meg. Hun og jeg har hatt et lite sånn av og på flørteforhold på gang. Ok. Hopp opp på arbeidsbenken min. Jeg skal ta og fikse deg. Var det bare jeg som synes det var utrolig kleint? Men, men. Hopp opp på flørteforhold. Koble til dataporten. Og der, ja. Prøv den nå. Åh! Yes, vi kan fly! Se bra ut, kompis. Konge, vi kan fly! Enkelt å komme seg tilbake til Heltenes æreshall. Bare gå denne veien til du finner svevetogstasjonen. Takk skal du ha, Big Al. Skal vi se om vi kan kjøpe noen greier her da? Nei, vi trenger ammo i hvert fall. Ammo er jo lommerusk, det kan jeg jo få nesten bare å knuse det her. Da får jeg vel 80, rundt 80. Ja, det er bare å knuse sånn igjen. Åh, det er så konge! Og så kan jeg bare fly nedover. Åh, ok, greit. R1, R1. Her en. Ok. Ok, det er sånn. Null stress. Trengte ikke å ta henge på enden en gang, jo. Men jeg vil ha de der... Jeg vil ha de der... Åh, hva heter den? De boltene. Åh, den går oppover seg selv, det. Jeg vil ha de boltene. De er veldig fete, og de tror jeg man får kule ting av. Men, men, sånn er det. Da gjør man sånn, og så gjør man sånn. Ok. Hold. Ja, ja, ja. Null stress. Åh, nice! Bang! Åh, se på det av Death from Above. Ok, nå begynner jeg å bli ganske god, tror jeg. Åh, herregud, det er vel mange! Jeg må få meg nye våpen, altså. De her suger så vilt. De one-hitter, de der hundene da, det er bra. Au. Ok. Nei, jeg tar den her nå. Bang! Den er perfekt, bro. Nå har de ikke noe sted å løpe! Se på meg, ja, jeg har full kontroll. Ok, oi, her var det masse cash. Takk skal dere ha. Ikke så langt fra togstasjonen. Åh, stemmer det, vi skal tilbake igjen til basen, ja. Skammeshow, da går vi opp. Og så gjør vi sånn, og så bare bang! Bang! Ok, men den er veldig kjekk å ha. Da har vi helikopter... Oi! Går den å liste seg inn på de gutta der? Hørte de det? Nei, det hørte de ikke. De er dumme. De er dumme som brød. Ok, det hørte den. Fjew! Fjew! Ah, de spiser meg opp! Gå vekk. Normal er vanskelig, ass. Men det er gøy. Altså, man må ha litt motstand. Det er kjedelig å spille på amatør på FIFA, liksom. Jeg tror det er ingen som spiller på amatør på FIFA, med mindre du bare har spilt det én gang eller noe. Men det er ikke tilfelle med oss, fordi vi har spilt Ratchet & Clank før, vet du. Men nå trenger jeg mer liv. Fordi akkurat nå så sliter jeg litt angående liv. Jeg må ha mer liv. Hvis ikke så dør jeg. Så liv er sentralt, ikke som spill eller ikke. Har du ikke liv, så har du ikke liv. Kan jeg få pistolen hans? Jeg så pistolen hans ligge her i sted. Den er veldig kjekk her, for da kan jeg bare smelle ut den der, og så dør alle. Au! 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 En gang til. Bang! Nå begynner jeg å få veldig lite liv. Åh, men det er masse ting som skjer her da. Fjum! Kan jeg få oppgradert den her igjen, eller? Ok, nå må jeg være veldig forsiktig. Veldig forsiktig. Veldig forsiktig. Og så gjør vi midt imellom der, midt imellom der. Åh, der er ikke greit. Den er viktig. Den er veldig viktig. Bang! Ja, ett hit igjen, og så er jeg ferdig. Ett hit igjen, og så er jeg kål. Men det ordner seg. Det ordner seg, og der er det liv, heldigvis. Jeg må få liv, hvis ikke så dør jeg. Bang. Da gjør vi sånn. Null stress. Og så gjør vi sånn.
Se på meg, jeg en taktisk geniker. Ja, jeg fikk level! Åh, det kunne ikke kommet på et bedre tidspunkt. Nå har jeg fullt liv. Hurra, hurra. Ja, da smiler livet da. Veldig kjekt å få level nå. Ta toget til Gjæresalen. Jeg må rekke toget! Hold avstand, hvorfor det? Er det noe greier bak her, eller? Ej, masse penger. Det er såpass, ja. Bang! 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 Sånn, da tok jeg, vet du. Oi. Jeg er så forsjøla. Kom her, kompis. Kom her, kompis. Kom her, kompis. Ok, da tar vi og tar litt funksjonsbrenner. Jeg liker at det auto-aim når du har sånn alla sikte på den. Au. Ok, det var null stress. Åh, det toget skal jeg på! Det toget skal jeg på! Da tar vi bare og... Jeg liker å få med alt, som sagt, sånn. Og så gjør vi sånn! Wee! Og så er det noen greier her. Eller er det ikke noen greier her? Nei, ok, greit. Wee! Åh, ok, greit, så da er vi på vei nå, da. Og så løper vi bortover, så kommer det sikkert noen folk. Ok, den har ikke så bra range, den greia her. Hvis vi gjør sånn... Så hopper vi opp. Se, nå skjønner jeg at jeg har det, vet du. Og så gjør vi sånn. Prøv å treffe meg da, folkens. Prøv å treffe meg da. Oi, ok, greit. Ok, greit. Fair enough, fair enough. Da hopper vi opp igjen, og så får vi opp på det beste. Nei, god damn it. Ok, greit. Kom da opp. Bare flykt. Bare flykt. Er det det du sier? Ok. Du har ikke sjans, bro. Du har ikke sjans. Sånn, ja. Null stress. Da hopper vi videre. Hopper ned her, og bare bang. Åh, masse ammo. Hva greier her? Skal vi bare gjøre sånn? Ja, det skal vi. Ok, da er vi på gang. Da er vi virkelig på gang. Et ekorn! Et ekorn, er det det du sier? Hæ? Jeg har alltid hatt et ekorn. Jeg er et flyvekorn, siden jeg kan fly med en robot. Null stress. Wee. Ok, jeg må ha mer ammo. Mer ammo, mer ammo, mer ammo. Sånn, mer ammo. Kan jeg ta den igjen? Det kan jeg. Ja, kom igjen da. Ok, da kan jeg ta og plukke opp den nå! Wee! Nei! Ikke si at jeg må starte langt tilbake igjen. Jeg bomma. Ok, greit. Jeg kommer tilbake igjen snart. Boom! Ok, greit, vi er tilbake igjen, vi er tilbake igjen der. Skal vi se, da skal vi bare ta og knuse han her. Ellers så går det fint. Ok, da er vi på gang igjen. Så sykt dritt at jeg bare trynet ut. Det var faktisk litt vanskelig. Hvis jeg gjør sånn, og så tar vi den ut igjen. Nå skal jeg klare det, nå skal jeg klare det. Det er et løfte fra meg til dere. Ok. Der vet du, hvorfor fikk jeg ikke til det i sted? De lurte seg inne i kista, det trodde jeg ikke skulle skje. Skal jeg knuse den? Nei, det går ikke. Det er Captain Quark. Ingenting lar seg knuse. Ok. Oi, ok, er vi inne for noe da? Ok, den detter ned. Strålende. Oi, det var en svær fisk. Nei, det er lettis. Ja, hva skjer nå da? Skal jeg skyte den der, eller? Er vi fremme? Ja, hva skjer nå? Kan jeg... Hva skal jeg nå? Skal jeg opp dit? Ok, så skal jeg klatre rundt. Ja, ok, det gir mening. Nei. Er den skummel? Ja, er du gæren. Helt logisk. Nei. Er det pythonslanger? Ashton, det var nasty. Wee! Kommer levende herfra, jeg kommer levende herfra. Ha det bra! Åh, se på det da, stikk! Se, sånn sier man til sånne bad guys, vi bare slår dem med... Oi! Nei! Ok, nå må jeg bruke den der dritten her igjen. De skipa der tåler mye, ass.
Jeg bare peiser ned, bare skyter, spamme, runding. Ok, er nede. Jeg tror den er nede. Oi, det er den så absolutt. Kjør da. Oi. Oi, ok. Da må vi ikke få til det. Jeg tar de der først, ass. Jeg liker ikke de kjipa. Hvis jeg bare står bak her, så treffer han meg ikke. Sånn, det var en. Snart, kom igjen ned. Det var en. Ok, de skyter som noen gjerninger. Ok, skal jeg ta han der andre først, da? Hvis jeg bare gjør sånn. Ah! En gang til. Enda en gang. Og at den ikke sprenger nå er helt bias. Det er helt sykehus. Nå. Da hopper jeg over. Skytter! Ok. Nå fikk ikke jeg med meg hva Clank sa. For jeg bare fokuserer på å ta han her. Sånn, ja. Ok. Oi, shit! Det var alt for nærme. La oss kjøre på. Få den et eller annet detonert eller et eller annet. Jeg vet ikke hva vi skal ha. Ok. Hva skjer nå? Goodbye. Ha-ha-ha! Brax, er du der? Vi er ved Heltenes æreshall. Jeg er mottatt, Ratchet. Jeg møter deg ved inngangen, så kan vi begynne treningen din. Ok. Vi har klarering til å angripe Drek Industries om 3 dager. Det betyr at dere to må gjennom lynvarianten av kurset. Ha! Lynvarianten, ja. Bor hos mamma 472. Vær i vei. Ååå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 å utvikling av nytt utstyr og gir taktisk støtte. Vanligvis er det det første. Romspeiderne er litt sånn, skyt først, tenk etterpå typer. Beklager, jeg mente ikke å si det sånn. At det er her for noen? Jeg skal vise dere rundt. Kom igjen, kadett. La oss gjøre deg til romspeider. Da ses vi om litt. Dette kommer til å bli så gøy! Stakkars Clank. Er den mest avanserte rustningen på markedet, og den leveres i høstfarger. Hey! Vi har en drakt! Dette er dødskult. Hva blir neste? Hopp inn i fiendens territorium. Kamptrening i lav bane. Senere fersking. Nå kommer grunntreninga. Kapteinen har satt opp denne treningsbanen for å hjelpe oss med å komme i topp fysisk. Ok. Og den skal jeg gjennom. Å, gullskrue! Lykke til. Takk skal du ha. Det vil si at dagens episode er fullført i det vi får achievement. Velkommen til de galaktiske romspeiderne. Vi har nå fått oss en fet armor. Jeg håper dere liker serien så langt. Jeg digger det. Legg inn en like hvis du ønsker å se en spesial på onsdag. En veldig, veldig stor spesial. Legg også til en like hvis du ønsker å se neste episode av Ratchet & Clank. I morgen, altså på tirsdag. Jeg er storkost med å spille det spillet her. Håper dere gjør det samme. Mitt navn er Arthur Dulle. Ditt navn er Arthur Legende. Og vi snakkes. Adios!